Mens vi har vært samlet her i dag, så har det pågått, som dere har hørt, en intens konkurranse på hotellet. Innovasjonscamp heter den, temaet energi for fremtiden, og finalistene de kom hit i går. De har vært en trykkoker det siste døgnet, og om få minutter så skal altså vinneren kåres. Og til å kåre så skal vi ha fram arrangøren av konkurransen, Ungt Entreprenørskap. Adm Dir der er en av svært få i denne salen som er verdensmester i både skiskyting og langrenn. Ta godt imot Grete Ingeborg Nykkelmo. Og så skal vi ha med en som har bidratt til arrangementet og som er en støttespiller, og det er Enovas sjef Nils Christian Nakstad. Og så kan du jo røpe med en gang, Nils Christian, at du har også en skibakgrunn, og du har en connection til Grete akkurat der. Ja, ja, men det, alt må ses i forhold til det med verdensmesterskapet, da. Sånn. Ja. Nei, vi gikk på samme, hvis vi gikk på samme skigymnas. Hvordan var det for deg? Slitsomt. Hvordan husker du det, Grete? Det er jo veldig stas å ha gått på det skigymnaset, for nå har jo også Klæbo gått der, han ikke det? Ja, ja. Så jeg synes vi er ganske godt selskap da. Det startet med oss faktisk. Det startet med oss. Første årskull. Ja. Og nå er dere samlet, altså som slags reunion fra skigymnaset her, for å kåre en vinner på innovasjonscamp. Først av alt, Grete, hva er denne campen? Hva er Ungt Entreprenørskap? Ungt Entreprenørskap er jo en ideell organisasjon. Vi jobber i hele skoleløpet, i hele landet, fra grunnskole til høyskole og universitet. Og vi jobber jo for å være en brobygger mellom skolen og næringslivet. Målet vårt er jo at ungdom skal få tilegnet seg kompetanse som de har bruk for den dagen de skal ut og søke jobb, og for at næringslivet også skal ha tilgang på god kompetanse i fremtiden. Hvordan er den interessen fra næringslivet? Ja, den varierer, men vi har jo håpet på å ha med oss, i hvert fall sentralt, da, de store norske bedriftene, de som er toneangivende innenfor sine bransjer, og der har vi med oss veldig mange av dem. Blant annet Enova da, på energi, og det er jo viktig, for da kan jo også vi formidle kunnskapen om energi, klima, ut i skolen. Og den rollen dere har der, Nils Christian, hva er det dere bidrar med? Altså, vi er samarbeidspartner, og i det så ligger det at vi er med å støtte litt med i form av penger og ressurser, men aller mest så deltar vi på det faglige basisen og bygger opp under den aktiviteten som Ungt Entreprenørskap har ansvaret for. Og så er det jo sånn at så får vi så mye tilbake. Så vi får nærkontakt med neste generasjon. Dem som reiser med lett håndbagasje og uten gammelt tankegods, for å bruke mitt eget bilde. Denne innovasjonscampen, den har pågått i mange år, men det er første gang du tar de inn her på hovedscenen på konferansen. Hva er grunnen til det? Ja, det er rett og slett 10-årsjubileum for samarbeidet med Ungt Entreprenørskap. Og så har det seg sånn at tidligere så har den konkurransen som vi har pågått bak her nå, den har vært en uke for skjøvet. Så tenkte vi med oss selv at hvorfor ikke inkludere det samme? Vi har godt av å møte den neste generasjonen, hele gjengen. Ja, vi nærmer oss at vi faktisk skal få møte dem. Men først, Grete, litt mer om selve konkurransen. Hva er det innovasjonscamp finalistene har konkurrert om? Ja, jeg må si det også, for dette er jo finalen, og det har jo pågått et arbeid nå ute i 11 fylket. Nesten 2500 elever i videregående skole som har vært med på dette. Så er det kåret en vinner i hvert fylke. Det har vært en kvalifisering inn hit igjen, så det er pallen vi skal snakke om her i dag. Da. Og her nå, de kom til Trondheim i går, fikk oppgaven, som da handler om å komme opp med en forretningsidé for lavutslippssamfunnet. De har jobbet utover dagen, utover kvelden, utover natta, og i dag også. Så det har vært tøff jobbing og hard innsats blant de her ungdommene også. Og de har hatt god støtte av sine lærere da. Ja. Og nå skal vi altså kåre den nasjonale vinneren. Og først av alt så tenker jeg at vi skal hente fram lagene her opp på scenen. De som har kommet til finalen, og da er jobben deres å gi deg en skikkelig belønning for strevet, rett og slett. Og jeg skal lese opp lagene som er i finalen. Det er først
fra Møre og Romsdal, Atlanten videregående skole. Vær så god, Atlanten. Og Atlanten, der har vi med oss Marius, Henrik, Caroline og Grete. Og så er det finalist nummer to. Det er Kongsberg videregående skole fra Buskerud. Ta godt imot Kongsberg! Og fra Kongsberg er det Maria, Julie, Vegard, Jakob og Tom Håkon som stiller. Og den tredje finalisten, det er fra Agder, Vågsbygd videregående. Skikkelig applaus for Vågsbygd! Og her har vi Ida, Tuva, Kristine, Jesper, Jo, Vegard og Kristoffer som kommer og inntar plassene. Og da har juryen kåret en vinner, og i den juryen der satt du, Grete. Og du skal få gi oss resultatet, så vær så god, ordet er ditt. Takk for det. Det har vært krevende arbeid for juryen også da, og jeg har hatt med meg dyktige kolleger der. Det er Petter Støa fra Sintef, og det er Petter Herslet fra Enova. Vi har hatt en tøff jobb og en vanskelig jobb, men vi har da konkludert, og vi har en liten oppmerksomhet til alle tre. På tredje plass kommer Vågsbygd videregående skole. De som jobber med grønn transport via rullebarn. Vær så god. Gratulerer. Dere, hvor langt var vi bort her? Og der. Ja, bra. Ja, dere. Det der er da en sjekk. Vips for andre. Ja. Det står et tall bakpå, men det er vel heder og æren som er viktigst her, tenker jeg. Nummer to. Atlanten videregående skole, som jobber med Blink & Eye, en hyperloop for ny infrastruktur og transport. Bra, ja. Og da er vel spenningen egentlig utløst. Første premien går til Kongsberg videregående, som har jobbet med bærekraftig ressursgjenvinning i byer. Løsningen treffer helheten i utfordringen mot 2030 med en bærekraftig, innovativ løsning som omfatter søppelhåndtering, mat og energiproduksjon. Ideen mener vi kan realiseres på nabolagsnivå og skaleres videre til større prosjekter og byer. Og vi mener også i juryen at ideen er en gavepakke til rastløse entreprenører som vil gå frem og stå foran i det grønne skiftet. Gratulerer til Kongsberg videregående! Gratulerer. Det er strålende, altså. Gratulerer. Jeg må gratulere deg også. Gratulerer. Gratulerer. Og da er det jo et spørsmål som alle som har vært i sånne konkurranser som Grete har vært i mange av får, og det er Maria Kongsberg, hva føler du nå? Det er bra. Helt greit. Det er veldig bra. Ja, veldig bra kan vi strekke oss til. Det dere har jobbet med, og hvordan har det vært å jobbe på denne måten i en sånn innovasjonscamp, Jakob? Det har vært ganske intenst, da. Men så seminaret er litt dårlig. Men, ja, det var ganske gøy. Det var ganske gøy. Og nå, neste steg, nå har dere fått smaken på det å drive innovasjon, energi. Hva tenker du at du har fått ut av dette her, Vegard? Altså, jeg har jo funnet ut at ja, det er jo viktig å tenke fremover, da. Og vi føler at løsningen vår har funket veldig bra, da. Og kommer til å funke bra. Den skal funke bra. Neste steg, Tom Håkon. Jeg tror neste steg blir å se om det går an å gjøre noe med det, sånn at vi får brukt ideen vår og satt den inn i den virkelige verden. Fordi jeg tror at den er veldig bra, og at vi kan få god nytte av den.
Så hvis det sitter noen i denne salen som har lyst til å snakke med dere etterpå, hva gjør de da? Jeg kan si det på nytt. Hvis noen her inne har lyst til å høre mer om ideen deres, hvem skal de ta kontakt med da? Hvem skal de snakke med? Kanskje meg? litt ydmyk, men... Og så må vi jo gratulere de andre finalisterne også, som har virkelig... Altså, dere har vunnet delfinaler, dere har kommet helt hit, og alle sammen fortjener en skikkelig avgangsapplaus nå. Gratulerer alle sammen!